met. Så nå har Mappakker valgt å spille sitt Paladin-deck mot Warrior-decket til Notismus. Han valgte å ikke spille Druid, selv om det er regnet som det beste matchupet mot Warrior. Men som vi så i går, så er ikke alltid det sant. Jeg vil tro at Paladin også har en rimelig god sjanse til å slå Warrior. Mappakker her valgte faktisk bare å passe turn og ikke engang spille Sylvan Recruit, virker det som. Det vil jeg vel tro er et misplay. Han spilte hverken Reinforced eller Shielded Minibot forrige turn. Noe som jeg ikke helt kan se grunnen til. Sengen Shieldmaster er et interessant deck å ha i denne typen Paladin deck. Sengen Shieldmaster er på ingen måte et dårlig kort, men det er ikke veldig ofte man ser common cards bli spilt på såpass høyt nivå. Vi har blant annet sett Yeti ble spilt tidligere denne turneringen i Druid-dekket til Profix, om jeg ikke tar feil. Heldigvis for Notismus så har han Whirlwind og er derfor i stand til å få kontroll over dette boardet, til og med uten å bruke Fiery War Axe. Han velger å ikke spille Armorsmithen først for å få en ekstra armor, noe som er helt greit. Det er mer basert på smak og behag, men han har heller ingen Shield Slam i hånda, så armor for øyeblikket har ikke særlig stor verdi. I tillegg så har han Shield Main for å kombinere med Shield Slam senere dersom han ønsker det. Notismus her velger å ikke spille Harrison Jones og ta ødelegge våpenet til Mappakker her. Han sparer nok da Harrison Jones til senere når han møter større våpen, sånn som True Silver Champion og Light's Justice. Jeg beklager, ikke Light's Justice, men det våpenet som han eventuelt får fra Tyrion Forging. Ashbringer heter det. Jeg vil tro at Notismus her bare ønsker å spille Dr. Boom, eller så kan han armor up og drepe Guardian of Kings med bare Shield Slam her. I dette matchupet så ville jeg kanskje ikke rushet med å få alt for mye ut på boardet mot en Paladin, og vil tro at det er bedre å spille Shieldblock, Armor Up og Shield Slam, og bare holde så vidt kontroll på boardet. Ettersom dersom Mappakker har en Equality Consecration combo, så kommer han til å slite med å få tilbake kontrollen senere, dersom han har brukt opp Dr. Boom. Notismus her velger å spille Sylvanas på bordet, noe som ikke alltid er bra dersom ikke motstanderen har minions. For de som ikke vet hvordan interaksjonen mellom to Sylvanaser fungerer, så kommer Deathrattlen til Sylvanasen som blir spilt først, eller Goa først. Dersom disse hadde attacket hverandre med bare Shield Maiden på bordet, så hadde Notismus Sylvanas først stjelt ingenting, og så hadde Mappakker sin Sylvanas tatt denne Shield Maiden. Som du ser her, fikk ikke Notismus noe som er tilbake, ettersom han Sylvanas var spilt først, og fikk derfor ingen effekt. Mappakker her kan bruke Big Game Hunter på Notismus sin Dr. Boom, og velger deg også å cleare Shield Maiden med
Choose to be champion. Notissimus sitter på veldig lite kart for cards på øyeblikket. Selv med denne Harrison Jones, så vil jeg tro at han kommer til å slite med å holde kontroll med såpass lite kort som han har på øyeblikket. Så jeg vil sagt at matpakke har en liten fordel i denne matchen her. Og ettersom matpakke har såpass mye healing, så vil jeg ikke tro at Notissimus er i stand til å burste han med. Men det kan bli noen farlige situasjoner når Notissimus velger å spille Alexstrasza. Matpakke har ingenting på øyeblikket som kan fjerne Alexstrasza dersom den blir satt på bordet. Dersom Matpakke ikke er i stand til å fjerne bålet til Notissimus nå, så kommer han til å ha mulighet til å ha liv på neste turn. Men Leon Hands vil redde han inntil videre. Og fjerne denne Harrison Jones. Eldar Peacekeeper er et kjempebra draw her, ettersom den kan ta hånd om Notissimus sin Alexstrasza. Og vi ser også at Matpakke her spiller et veldig interessant kort i Paladin deck sitt med Kel'Thuzad, som vi ikke ser i mange decks nå. Vi får se om... Jeg tror at Matpakke ønsker å spille Antique Healbot for å sikre seg mot å... mot å dø dersom Notissimus skulle hatt Glowmar Shellscream pluss Cruel Taskmaster-kombo. Men som vi kan se, så har han ingen av de kortene på bordet. Matpakke kan her spille Stampeding Coldo med Sengen Chillmaster for å fjerne en av disse en-attack-minionsene til Notissimus, og samtidig sikre seg. Han velger i stedet for å spille Tyrion Forging, som er grei å få ut på bordet først som sist, ettersom at man ønsker å få bruk for Ashbringer. Ettersom man har tre charges, så må man få den tidlig nok til å kunne få brukt nytt. Ta bukten på en ordentlig måte. Matpakke spiller Stampeding Coldo her, og håper vel at den ødelegger Accolade of Pain som den gjorde. På denne måten får ikke Notissimus noe mer card draw, ettersom han bare da har ett kort igjen på hånda. Kommer han til å slite med å få kontroll i denne matchen. Det er spørsmålet han egentlig faktisk skulle brukt Execute på Stampeding Coldo her, ettersom han har ganske mange så store trusler igjen i dekket sitt, og jeg ikke ser noe annet. Ser noen veldig god måte hvor Notissimus får fjernet de utenom Big Game Hunter. Dersom han på en måte hadde spilt en Sylvanas eller Kel'Thuzad, som kanskje er litt mer utforutsigbar, så har Notissimus da ingen svar til det. Fantastisk bombe her fra Matpakke, som ødelegger Accolade of Pain i ett hit. I've got the beast in my sight. Notissimus velger å ikke spille Cruel Taskmaster her,
Jeg vil tro at jeg, ettersom at han, hvis han skal ha noen sjanse til å vinne dette gamet her, så trenger han Gromar Shellscream her til å finishe matpakke. Matpakke sitter for øyeblikket på, ikke på noen flere taunts, men kan få to healing dersom han spiller Truce of a Champion. For øyeblikket så har Notismus 11 damage. Dersom han trekker, trekker Gromar Shellscream for akkurat nå, så kommer han mest sannsynlig til å vinne denne matchen. Det sikreste play her ville vært å bruke Elder Peacekeeper på denne Big Game Hunteren, og så spille Truce of a Champion for å heale opp. Men det er spørsmål om matpakke vurderer risikoen stor nok til at han ønsker å kvitte seg med denne Ashbringeren, som kan begynne å ta hånd om Notismus ganske kjapt. Vi får se her om Notismus trekker Gromar Shellscream. Dersom han gjør det, så har han vunnet. Shield Maiden gjør at han i hvert fall får litt grann board presence og kommer til å overleve inntil videre. Vi får se. Sludge Belcher er et fantastisk draw her for matpakke. Det kommer til å redde han fra en eventuelt Gromar Shellscream combo. Så jeg vil tro at etter dette så kan det til og med hende at Notismus bare gir opp, ettersom det er veldig lite som kan deale med matpakke på øyeblikket. Heldigvis for Notismus så fikk han Shield Maiden forrige turn, som gjorde at han nå var i stand til å fjerne denne sledgepatcheren til matpakke. Og da er det fortsatt håp for at for Notismus at han kan faktisk vinne denne matchen. Nå som han bruker opp Cruel Taskmaster, så vil jeg tro at det er lite sjanse for at han kommer til å vinne denne matchen. Det kan hende at Notismus heller burde bare attacket med Gorehallen på Kel'Thuzad og brukt Execute på den like etter, for at han skal ha mulighet til å kunne finishe matpakke som sitter på 11 HP. Matpakke begynner også å gå tomt for cards nå. Notismus har 6 kort igjen, og matpakke har 4. Så dersom dette går ut i fatigue, så kommer mest sannsynligvis Notismus til å vinne. Brawl er et kjempebra kort å ha her i denne situasjonen. Spørs om han velger å bruke det nå, eller om han skal bare vente til matpakke eventuelt legger på noen større trusler. Her vil jeg tro at matpakke bare attacker face og sparer Equality Consecration combo til senere. Der ser vi endelig Gromar Shellscream komme ut, og den kommer til å bli fjernet neste turn med Equality. Dessverre for Notismus så kom Gromar Shellscream litt for sent til denne matchen her. Og han hadde ikke kunnet vinne med den kombinasjonen uansett på grunn av anti-killbot. Matpakke bruker Bulwar Horde Dragon, som er en av de nye legendarene i etter GVG-patchen. Mange har sagt at den ikke er enormt bra. De som spiller World of Warcraft husker jo denne karen som en som et helt monster omtrent. Og
De hadde vel kanskje håpet på enda sterkere kart når det ble introdusert i Hearthstone. Men det har jeg sett litt i han play. Ragnaros her kan være i stand til å fjerne denne snitsalskjødderen. Men selv da så kan det fort hende at matverket får en legendary som er sterk nok til å finishe Notissimus. Dersom Nokismus her spiller Brawl på riktig tidspunkt, så kan han fortsatt vinne denne versen. Dette blir kanskje helt avhengig av hva som matpakken får fra Sneeds Old Shredder. Elite for en cheapent er et relativt godt kort å få. Det ser vi i matpakken velger å ikke spille Bulwark for Dragon. Ettersom han kanskje forventer at denne Brawlen skal komme. Men da er denne matchen her vunnet av matpakke. Selv om det var Sylveon Recruit som overlevde Brawl, så er det nå ingen måte hvor Notissimus kan vinne denne matchen. Gratulerer til matpakke som da klarte å slå dette Warlock Warrior-dekket til Notissimus.